Noe av det mest oppsiktsvekkende er vel kanskje den her antimilitaristiske holdningen, at Arbeiderpartiet var så sterke motstandere av et forsvar. Arbeiderpartifilmen, den ble jo laget til valget i 1930, og den heter Frem til seier. Det er både dokumentaropptak fra Norge der, men også en ganske heftig bruk av krigsscener fra Første verdenskrig. I tillegg til det så er det jo også en del dramatiske spilte scener som forteller en agitatorisk historie. Det er jo et veldig, veldig sterkt antimilitaristisk budskap i den filmen her. Det som er kalt en brukne gevers politikk. Mens Høyre jo vil beholde et forsvar. Og rakker ned på Arbeiderpartiet og Venstre som har villet bygge ned forsvaret over lang, lang tid. Disse filmene de kom jo da i kjølvannet av det store krakket i New York i 1929. Du hadde den russiske revolusjon som virkelig fikk fram polariserte skillelinjer i politikken. Hvordan skulle man styre landet? Skulle det være privat eiendomsrett eller skulle det være sosialistisk styre? Og der er jo også Høyre-filmen veldig interessant, fordi den er jo veldig, veldig opptatt av arbeidets frihet. Norge var stor handelsnasjon, stor handelsflåte, både med dampskip og med hvalfangsten, som også var en stor industri. Den frie arbeidskraften skal ikke tvinges i kne i Høyres film, da. Og viser jo da nettopp massevis av eksempler fra storindustrien med moderne maskiner, eventyrlige, svære foretak, med mange, mange ansatte, masse arbeidsplasser. Så her er arbeidet noe som på en måte settes i gang av noen, men kommer fellesskapet til gode. Det er jo en morsom seanse i Arbeiderpartiet-filmen, da, hvor en direktør Wilhelmsen parodi med flosshatt og sigar ber en norsk matros om å fire det norske flagget og heise Panama-flagget. Og her har vi altså en skipsreder som ikke ønsker å ha båtene sine under norsk flagg, men som ønsker å flagge ut og som ønsker å heise Panama-flagget på båtene sine. Og det beskrives jo veldig tydelig i filmen. Og den matrosen, han spytter etter skipsrederen da. Det er jo de her sterke kontrastene, hvor man lager karakteristikker av hverandre som typer veldig fort. Kapitalisten ser sånn ut, arbeideren ser sånn ut. Dette er jo et mye sterkere virkemiddel enn vi ser i Høyre-filmen i det hele tatt. Det ble faktisk også lagt merke til i avisene. Det ble kommentert nettopp det at det var en slags form for sjikane mot denne skipsrederen da. Så var det jo spørsmål om hvorvidt filmen hadde blitt sensurert, og det hadde den da altså ikke. Og da uttalte en av filmsensorene til avisen at hvis filmen hadde blitt sensurert av filmkontrollen, så hadde sannsynligvis denne scenen blitt fjernet på grunn av sjikane mot da en virkelig person. Men hvis man sammenligner det med hvordan ting er i dag, så virker det jo veldig, veldig forsiktig på mange måter.